Vi jo en familie som ofte har med oss masse forskjellige ting. Sekker og vesker og sykler og sparksykler og... Barnevogn og... Og vi har aldri hatt noe problem med å få plass til alt det vi har trengt. At folk kjører større biler, det skjønner jeg ikke. Jeg kan ikke få med meg takrenne på 3 meter inni her. Nei, det kan jeg ikke. Den ser kanskje liten ut, men det jo god plass. Ja, vi trenger ikke noe større bil enn dette.